Sendingen presentert av Metzeler MC-dekk. Kjør trygt, kjør smart, kjør med Metzeler. Plassen MC og Racing, leverandør av MC-bekledning og utstyr. Thank you.
forrige løp. Ja, det er ikke Ole Bjørn beklaget på andre plass. Her kom fjerde forløpig. Thank you.
Ninja-turtlen min driver og piper igjen. Så han bare nede og titter, så er det mulig å forsvinne litt. Eller? Så ja, nå må jeg høre hva jeg sier. Den påbrymørten min driver og piper igjen. Jeg må nede og så få senka. Thank you.
Ole-Bjørn. Dere kommer veldig tight inn I mål her. Hva tenker du om tredjeplass I løpet her? Nei, løpet var for vår del mye bedre. Nå holdt vi jo nesten følge med de foran. Så stor fremgang, så det var ålreit. Fant frem litt godfølelse igjen. Så tredje jo aldri det kuleste, men det var bedre nå, altså. Var det noen høydepunkter du kan fortelle om rundt på banen her? Dere var jo som sagt veldig tight inn I mål. Nei, for min del så ble det... Jeg følte at jeg tappte alle utganger av svinger, så jeg tappte litt min, så jeg fikk aldri angripe de foran meg på noen god måte. Så ble jeg egentlig bare prøve å ligge bak og holde og følge, sånn. Ja, og holde og følge rett og slett. Men trykkeren mye bedre, og følelsen en helt annen, så tommel opp for oss. Godfølelsen inne til neste løp nå. Det ser bedre ut nå enn Julius da, det gjør det, helt klart. Hvor ser vi deg neste gang nå? Det blir Catalunya I Spania på EM. Så vi får håpe jeg klarer å mobilisere litt før det. Gratulerer med tredje, lykke til! På siden av Jonny så blir til og med Åla fin. Du, dere kom jo veldig tight inn I mål. Du holdt ledelsen veldig lenge, men I runde 16 så glapp det. Hva skjedde? Rett og slett bare litt sliten I en armen. Jeg har slitt litt med den I snart 4 år, og han trenger litt I gangkjøring, og så kommer han med på utholdenheten. Så jeg begynte på et veldig kontrollert tempo, og det, ja, jeg visste jo at han kom. Så, men da var det ikke mer å svare med, så egentlig fornøyd. Kommer sterkere tilbake. Kan du fortelle litt mer om selve løpet nå? Var det noen høydepunkter eller noen punkter som ga utslag? Nei, egentlig ikke. Det var vel nok så normal forbikjøring han hadde på meg, og jeg kjørte mitt løp hele tiden, og drev å fortsette å teste ut nye ting på sykkelen, og fikk mer feeling med det, og bygger opp selvtillit og sånt noe på det, så jeg tror vi... Det var ikke noe spesielt med løpet som egentlig... Nei. Jeg hørte på slutten at Ole-Bjørn kom, og da stengte jeg døra ordentlig. Ja. Hvor ser vi deg neste gang nå? Nå det Mo I Rana neste gang, så forhåpentligvis på toppen av pallen. Gratulerer med andre, og lykke til. Kom opp her, så. Ja. Unnskyld, kan vi få det litt ut på langsiden? Ikke på langsiden. Nei, da kjørte dere faktisk bra. Norva Haaland, du går ut med seier I dag. Hva synes du om løpet? Ja, løpet var veldig bra. Jeg var litt spent, for jeg fikk litt armpump I første og var ganske sliten, og dekket var litt slitt, men... Karl tok jo starten som han jo rask å starte, så her var jeg fjerde ut, så jeg var litt bekymret at nå klarte han å stikke, men jeg klarte å snike meg forbi det, så tok jeg han igjen, og på slutten så hadde jeg mer, det gikk mer på viljen på styrke, for jeg var jævlig sliten I armen. Karl ledet jo de 16 første rundene, hva tenker du når du ligger bak han og vet du har litt mer å gi? Nei, det jeg tenkte mest på var å spare bakdekket litt, og så vet jeg at jeg kan litt på slutten, for det har vært sånn I lenge, så det, men han kjører veldig bra, og jeg skal ha for at han satser fra første meter, så det bra. Hvor ser vi deg neste gang nå? Ja, nå blir det Mo I Rana da, om andre helger gjennom, da. Så det gleder jeg meg til, for nå sykkelen har blitt sånn som vi har, så nå skal det bli moro å komme opp der. Gratulerer med seier!
Det blir bra.